Nå har jeg fått en veldig spennende pakke her fra ungdoms-OL på Lillehammer. Nå gyver det snart løst. Mange dager med fart og moro med deltakere fra hele verden som skal konkurrere i ulike idretter. Jeg får gleden av å være med som frivillig. Jeg skal være med og hjelpe til på transportsiden. Og nå har jeg fått uniformen min i, ja, man skal vel kalle det friske farger. Dette skal jeg kle på meg på mandag når jeg reiser opp, for å være med og hjelpe til. Hundrevis, ja, tusenvis av folk står bak arrangementet. Og det må til for å lage en folkefest på Lillehammer. Og for vårt internasjonale publikum så kan vi jo avslutte med en liten spørrekonkurranse. What is the English name for OL-floka?